Ja, riktig god morgen og god lørdag. Det ser jo litt bedre ut i Merida i dag. Men jeg er stygt redd for at det ikke kommer til å vare. Det har ikke vært den eneste dag i hele år hvor vi har hatt muligheten å gå ned på plassene og ta en utepils. Dette er garantert at det her er åpent, altså, men stakkars mann, det kan ikke være mange, mange kunder der. Det er nok så kjølig også. Skal vi først se hvordan det ser ut i Stavanger, for der er det 0 grader. Stavanger, altså 0 grader. Men det er jo bare 1 grad mer her. Her er det 1 0 grad. Altså 10 grader, det er jo bare et ettall mer enn i Stavanger. Nei, nå må vi ha sommer. Vi må få sommer nå. Er det ikke bra at vi har noe så fantastisk av Google Translate, som gjør at til og med YouTube-videoer blir automatisk oversatt? Denne her videoen her er en av mine mange historiske TV-opptak. Det er en tur med Jennifer Lunds på Lysefjorden. Og det meste av den dialogen er jo på norsk, men alt blir jo tekstet på engelsk. Se det fantastiske resultatet. Ja, nå sitter vi jo og hører litt på nyheter her da. Og det der med datokjøring i Bergen. Forskerne kan ikke se et eneste resultat av å gjøre livet jævlig for folk. Altså, det er ikke noe bedre luft på grunn av om de har innført denne datokjøringen. Det eksisterer rett og slett ingen forskjell. Men allikevel så vil det der med mørkegrønne bystyret fortsette å terrorisere folk med å ha datokjøring i Bergen i neste uke også. Altså, bil er faktisk et lovlig produkt. Jeg synes det er helt utrolig at staten og her bystyret i Bergen kan klare å forby å bruke et lovlig produkt. Altså, akkurat som de skulle forbudt skumma melk. Altså, nå er skumma melk forbudt, like logisk er det. Det er helt uakseptabelt å forby et lovlig produkt uten å gi skikkelig kompensasjon. Altså, jeg skulle ikke sagt det hvis det hadde stått en drosje parkert ut forbi hvert eneste hus til alle som hadde feil nummerskilt på bilene. Det går bare ikke an å gjøre sånt. Det er jævlig mot befolkningen, for jævliseringen fortsetter i Norge.